Hei og velkommen til dagens videovitamin om smarttelefon og padder i klasserommet. Før forelesningen så er det en del ting jeg vil du skal gjøre. For det første, har du en Galaxy Tab eller en iPad eller en smarttelefon, om det er en iPhone eller om det er en Android-telefon, så ta med denne til forelesningen på mandag. Og en annen ting jeg vil at du skal gjøre, det er at jeg vil at du skal laste ned en del apper, enten fra det som hos Google heter Google Play, eller fra App Store til Apple. En del av disse programmene finnes bare på den ene plattformen, ikke den andre, men det finner dere ut når dere søker. Jeg vil at du skal laste ned følgende apper. Jeg vil at du skal ha opprettet en YouTube-konto, så du er sikker på det. Så skal du laste ned Facebook-appen. Du skal laste ned en app som heter Photosync. Du skal, og det er et program som lager 360-bilder. Du skal laste ned Skype, som er en videotelefonitjeneste. Du skal velge ned Runkeeper, som er en personlig trener med GPS-tracking, slik at du kan måle hvor du har gått den, hvor fort du har gått, og så videre. Jeg vil du skal ta ned en app som heter SoundHound. Det er en app som kjenner igjen musikk. Jeg vil at du skal laste ned en som heter FilmOn. Denne FilmOn, det er egentlig masse, det er 100 TV-kanaler gratis på padden din. Jeg vil du skal laste ned FlightRadar 24. Det er en app som du kan se hvilke fly som flyr over skolen din akkurat nå, og så kan du finne ut hvor du dro fra og hvor du skal. Veldig spennende app til å bruke med ungene. Kan være greit å laste ned Adobe Connect-appen for nettbrett eller mobiltelefon, slik at du kan følge Adobe Connect-møter via mobiltelefon. NRK Nett-TV skal du laste ned. Den finnes egentlig bare for iPad eller iPhone, men det finnes en sånn lureløsning som bruker NRK sin webside for Android. Så vil jeg at du skal ha et program som heter Mammut Safety, som er et program til å bruke ute i naturen med kompass og høyde og evaluere, altså hvor bratt en skråning er og så videre. Google oversetter skal du ha. Du skal finne et program som heter Dragon Dictation, som er en stemmegjenkjenningsprogram for telefonen. Jeg er litt usikker på om du finner den for Android. Jeg tror du gjør det, men litt usikker. Så skal du ha ned to skriveprogrammer, altså programmer til å skrive på. Den ene heter Evernote, og den andre kjenner dere godt, heter OneNote. Alle disse appene jeg har snakket om nå, de er gratis, og jeg vil at du skal laste ned alle de før du møter til undervisning. Hvis navnet gikk litt for fort, så ligger de også inne på Facebook nå. I tillegg så kommer jeg til å legge ut presentasjonen min, PowerPointen jeg kommer til å bruke i morgen. Den kommer jeg til å legge ut nå på Facebook-gruppa, for der ligger det en del linker som du kan laste ned, relevante linker og programmer og opplæringsvideoer og sånt som du kan titte på før du kommer til undervisning. Jeg skal gi forslag om tre veldig gode betalingsapper. Så finner du at du har råd, så last de ned. Men det er absolutt ikke noe krav fra min side at du skal ha disse appene. Det er kanskje de tre beste appene jeg vet om til bruk i skolen, som er betalingsapper. Den første, den heter Dragonbox, og har fått veldig mye skryt i det siste. Har fått veldig mange anbefalinger på en fin måte for elever å lære seg algebra. Dragonbox. En annen, kanskje den absolutt aller beste appen på, i hvert fall på iPad, det er GarageBand. Der kan du spille instrumenter uten å egentlig kunne noe om musikk i det hele tatt når du begynner. Og du får et veldig ålreit resultat, og det er veldig mye spennende innenfor musikk som du finner i denne appen GarageBand. Jeg har hørt mange som har sagt at det er den beste appen du går an å få tak i. Og til slutt, jeg tror han bare finnes for iPad og iPhone, men det finnes en som heter versjon 11, som du kan kjøpe for en 50-lapp, også for Android. Den har jeg ikke prøvd, må jeg innrømme. Men for iPad så er iMovie en veldig enkel, ålreit måte for ungene å spille inn filmer fra smarttelefon eller fra iPaden, gjøre redigeringer, legge på lydeffekter, legge på tekst, og legge det ut på nettet via paden.
veldig enkel å gjøre. Og det siste som vi skal selvfølgelig på mandag prøve masse av disse appene, men det siste vi skal gjøre, så skal vi også lære litt om drifting. Hva skal til for at du skal kunne bruke et klassesett med padder i klasserommet, og hva skal vi må du tenke på for å få installert de appene som du trenger på de forskjellige paddene. Det er nemlig sånn at det går ikke an å lage et standardoppsett for paddene når vi skal gå til et klassesett. Dette og mye annet spennende, det får vi vite mer om i morgen på forelesningen om smarttelefon og padder i klasserommet. Velkommen skal du være.